tiden klar? Da sier vi klar, ferdig, motioner! Kom igjen, kom igjen! Hva skulle du satt deg på scenekanten? Kom igjen, la oss brenne nå! Nå vil jeg ha eksempler på spillkonsoler! PlayStation 3. PlayStation 2, PlayStation 1, PlayStation 2, PlayStation 3. Da! Dette er noe vi har gjort før! Ja, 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 ja! Ja, Juliane, hvordan synes du partneren din klarer seg her inne? Og her drar seg den store gullmedaljen! Hvis du kunne fått litt lyd gjennom mikken, så hadde du hørt på de sifene der ute også. Nintendo DS, Nintendo Wii, NES, SNES, Xbox 3. Veldig bra teamwork, altså! Er dumt å snuse! To! Kom igjen, kom igjen! Den andre gruppa er allerede på to. Den ligger bare rett foran dere. Dette er god reklame for belter. Ni! Belter er en veldig fin oppfinnelse. Fortere! Dere kan klare det. Og da er tida ute. Der er tida ute! Fy fader, gutta. Dere klarte 10 runder. Ja, det er helt sykt. Dere var rett unna 10 runder. Og du... Og første lille sprikk. Ja, hva kan du se? Og hva heter så du? Jeg heter Alexander. Hvor gammel er du? Jeg er 13. Ok. Åh, det ser ut som en skjell har blitt en liten beundrer. 60. Jeg spørste deg 60 Slim, ja. Har du noe flere? Hei, hva heter du? Juliane. Hei, Juliane. Hvor gammel er du? Snart 20. Snart 20? Veldig bra. Du er en voksen kvinne på TG. Det er ikke dårlig heller. Det er her. Vi vil se hva som skjedde til nå. Det blir spennende. Hva føler du nå? Jeg føler stoltheten av det. Du føler stolthet. Angrer du på at du meldte deg på? Nei, det var veldig gøy. Du burde være veldig stolt fordi du har vunnet! Ja! Er du veldig glad? Ja! Ja! Hun er veldig glad! Game Boy Color, Game Boy. DS. 17. DS. Beklager. 3DS. Første poeng til Dakar. De går fortsatt. Vi har ikke stoppet her enda. Vi kan flere. Kom igjen! Se her, ja. Den som er raskest ferdig. Alle skal ligge ute. Og da sier jeg stopp, og så ser vi om det er rett eller nei. Den som har flest rett, den vinner. Er du der? Der er vår første deltaker inne. Ok. Siste. Sunde, du vant! Vil du høre flere? Jeg tar to til, kom igjen! To til, kom igjen! Skutt til to til! PC? Ok, vet du hva? De var faktisk veldig flinke, altså. Et poeng til disse gutta!
dere er faktisk her sånn, hvor de fortsatte etter at dere hadde stoppet. Gratulerer til det høyeste laget. Men gutta, dere går jo ikke tomhente herifra. Da er det bare å henge på vinnerrumpene på vei ut der, så skal dere få med påskeegga deres på vei tilbake til PC-stadionet. Er det noe gjennom? Jeg skulle jo ønske at vi kunne fått en liten kommentar herifra, men det er jo opp til deg, egentlig.